Det å velge hestehenger, det er ikke lett. Det er en jungel der ute med ulike varianter, både på utsiden og på innsiden. Men i samarbeid med IFA Wilhelms, så skal vi lage IFA Wilhelms hestehengerskole. Og forhåpentligvis hjelpe deg å velge riktig hestehenger. I denne filmen så skal vi hjelpe deg med å velge riktig hestehenger når man skal kjøpe sin første hestehenger. Og Kim fra IFA Wilhelms, hva er det liksom, hvilken type ting er det som er de viktigste elementene som du vektlegger? Vi amatører kommer inn og sier at vi skal kjøpe hestehenger. Det første er jo å velge seg et budsjett. Hvor mye penger har du til rådighet til å bruke på en hestehenger? Det andre er jo hva slags type størrelse. Skal du ha transportere én hest? Skal du transportere to hester eller tre hester? Det avhenger av hvilken størrelse og hva slags vektkategori du skal velge. Du kan få frontutlastning på dem, ikke frontutlastning, innebygd salkammer eller ikke salkammer. Det er mange valg. Inn i butikken, så er det jo det å velge med eller uten salrom på hengeren. For at noen av oss har jo eget stevneskap, og er man på overnatting på stevner, så er det som regel et eget stevneskap man tar med seg utstyr i, triller det inn i det stallen hvor man skal stå. Men hvis man er litt sånn helt i begynnelsen, så er det kanskje litt greit å velge salrom på selve hengeren. Ja, mange velger jo, tenker jo veldig slik. Det finnes jo fordeler og ulemper med begge deler, som du sier. Ja. Bærbart stevneskap, så kan du ta med deg utstyret hvor du vil, inn i stallen eller ute på stevnet. Har du et innebygget salkammer, så blir du litt mer lost. Akkurat på IFA Wilhelms-tilhengerne, så mister du da frontutlastningen hvis du velger innebygget salkammer. Men innebygget salkammer er kanskje gjerne større enn et stevneskap, i forhold til hvis du har vestemsaler og sånne type ting. Da kan innebygget salkammer være en løsning. Og så er det noe med det der, som du sa, frontutlastning eller ikke frontutlastning. Det også er litt sånn smak og behag. Det har jo litt med det om hestene skal kunne gå på bak, for da går jo fronten inn, og så kan de gå med fronten ut igjen. Men når du ikke har den frontutlastningen, så må du rygge hesten ut. Jeg tenker det er en veldig fordel med frontutlastning. Hvis du tenker sikkerhet i forhold til deg som rytter, som skal da gå ut og inn med den hesten, da slipper du å gå imellom, og du har mer rom å spille på når du skal ut med hesten. Og alle IFA Wilhelms sine hestehengere, de har da frontutlastninger som går ut mot grøfta. I tilfelle det skulle skje noe langs veien, så kan du da gå ut med hesten ut mot grøfta. Og så er det sånn at man må tenke litt på hvilken type gulv som er i hengeren. Og dere har aluminiumsgulv i alle henger, eller? Alle i tilhengerne våre har aluminiumsgulv. Det er jo sånn i løpet av året at det ofte kan råtne, men ja. Med aluminiumsgulv så er du ganske trygg på at gulvet ditt er helt hele tiden. Og så er det noe jeg har erfart, jeg har vært uheldig å punktere. Og hvis jeg da hadde hatt en enaksla hestehenger, det leverer ikke dere. Nei, det er alltid toaksla, og ja. Det vil si at det er to hjul på høyre sida og to hjul på venstre sida. Ja. For hvis man punkterer på det ene hjulet, så kan man faktisk kjøre videre til nærmeste bensinstasjon. Ja, og det er det som er fordelen med disse hengerne her, at IFA Wilhelms har egenpaterte bjelkeakslinger, og de er så stive at hvis det skulle skje noe, så kan du kjøre videre med tre hjul til ditt nærmeste verksted. Hvis du for eksempel punkterer, så har du reservehjul på disse hengerne. Kjøre opp på en stein eller å få en høyde, så kan du kjøre opp med ene akslingen, og så kan du da skru av hjulet, og så har du fritt rom, sette på hjulet og kjøre videre. Akslingen går ikke bakken hvis det skulle skje noe. For det er nettopp en veldig god ting med IFA Wilhelms sine hengere, at det er reservehjul. For de andre hengerne som vi har hatt, de har ikke hatt det. Og når jeg punkterte, så måtte jeg da kjøre på tre hjul, og begynne å fylle skum og luft og holde på liksom, for å reparere det. Men her kan du faktisk reparere på stedet. Mm.
er jo ventilasjon. Det er jo ventilasjon, i, selv om du kjøper en litt rimelig henger, så vil det være god ventilasjon i henhold til de kravene man trenger, også på de. Det er helt riktig, og ventilasjon er kjempeviktig. Både under transport og muligheter for å åpne luker og takluker når hengeren står, eller at du står og venter i kø, så er ventilasjon kjempeviktig. Disse hengerne her, så har du da en luke eller en åpning helt i front, som gjør at lufta kommer opp og under og inn i hengeren, og du har riller helt bakerst på hengeren, som gjør at du har hele tiden luftgjennomstrømning, i tillegg til takluke. Ja, for det er ekstremt viktig med ventilasjon, for at det ikke blir tett luft inn i den hengeren. Helt riktig. En ting som opptar mange, og som veldig mange hestefolk har med mening om, det er jo det her med kjørekomfort. Både for bilen, og ikke minst for hesten som skal stå bak der. For det er jo forskjell på om du skal kjøre en gang i uka, eller om du skal kjøre en gang i måneden, til et stevne, etc. Så litt avhengig av bruken, så er det kanskje litt forskjell på dempinga, eller fjæringa, eller hva sier du? Det finnes mange forskjellige typer fjæresystem på tilhengere. Du har bladfjærer, du har spiralfjærer, du har torsjonsfjærer, og her er det mye å velge mellom. Så jeg vil anbefale egentlig de fleste som er ute etter en henger, om å dra inn til en tilhengerforhandler og få testet og prøvekjørt. IFOR-tilhengerne, de er tunge, det er en solid konstruksjon, og de leveres med bladfjærer, og den er jo da, den tilpasser seg hele tiden om du har last eller ikke last på tilhengeren. Og så er det helt inn til slutt, en ting som er veldig viktig, og det er at når å tilpasse hengeren til hvilken type bil du har. For hvis du har en bil med en bensinmotor og en framhjulstrekk, så er det forskjell på hvor mye den kan trekke i forhold til en stor diesel truck pickup type bil. I forhold til at den kan trekke tyngre henger. Så det, vekt har også mye å si her. Ja, det er helt riktig. Det er veldig godt poeng, Geir. Sjekk vognkortet ditt, hva du har lov til å trekke med bilen, og ikke minst førerkortet ditt. Hva er det du har lov til i henhold til førerkortet ditt? Og der har jo Statens vegvesen en tilhengerkalkulator, hvor du enkelt kan gå inn og taste inn registreringsnummeret på bilen. Og du kan også få, hvis du kontakter en tilhengerforhandler, få registreringsnummer på en hestehenger, slik at du kan se hva du har lov til og ikke lov til å kjøre. Så oppsummert, når vi nybegynner kommer inn og skal velge sin første henger, så er det noen punkter der. Om du skal ha salrom eller ikke, det er frontutlastningen eller ikke. Og det er type valg av liksom selve komforten og innredningen på morgen, hvor mye luksus du ønsker på en måte. Hvor stor henger må du ha? Ja. Du trenger ikke velge en stor henger hvis du skal bare transportere en hest. Det er bare tull. Ja. Og så er det på en måte å sjekke liksom vognkortet for å teste på hvor mye kan bilen faktisk trekke. Og til slutt et budsjett. Ikke minst. Det har noe med pris å gjøre. Det har det. Altid. Det er et pris kommer man en på en eller annen måte. Da kan man ta kontakt med en IFOR-forhandler, og så få hjelp til å velge sin riktige henger. Det kan du gjøre.